du har kjørt en god del ski med Jon Olsson. Og han har jo vært, i alle fall tidligere, han brukt helt enormt med tid og krefter på, spesielt YouTube da, når han kom opp for en god del år siden. Men han har vært litt sånn hele tiden, lugget litt foran og pushet dette her. Han vil si at han har vært veldig sånn pioner og fremsynt på bruken av kanalen. Sånn. Han var ekstremt tidlig ut med YouTube, egentlig før nesten YouTube var ordentlig videnkjent og brukte den kanalen, for det var verdt. Impressions episode, det vet vi ikke, men i alle fall, vi er her med Leif Christian Haugen. Potensielt den raskeste personen vi har hatt her inne fysisk. Nå blir sjefen hjemme litt for nærmere når du bare bruker Haugen. Det passer meg greit da, men du må legge Nestvoll Haugen der. Nestvoll Haugen, ja ok, ja men det beklager jeg. Det er veldig viktig å poengtere det. Vi hadde en lang diskusjon om hvordan etternavnet skulle se ut, vet du. Ja ok, ja. Nei, men da skal jeg... Og da var jeg veldig politisk korrekt og sa at, ja men da slår vi det sammen. Ja, ja, men det er fint det. Det er viktig å være litt politisk korrekt av og til. Det er det, ja. I alle fall, velkommen. Skikjører, er det det du identifiserer deg mest som, eller er det mest pappa-influencer nå? Jeg er ikke så glad i det vi snakket om før vi ikke er influensere. Jeg er ikke så veldig glad i navn, for det beskriver egentlig ikke hva du er for noe. Nei. Du kan være kjent for å være kjent, eller så kan du være kjent for at du har vært oppnådd noen ting. Ja. Så jeg liker vel heller kanskje å si at jeg er skiløpere. Ja. Hva er topphastigheten du har kjørt på ski, vet du det? Jeg tror jeg egentlig aldri har målt det, men vi har jo hatt noen sånne speed traps. Jeg tipper sånn 135-140 kanskje, 140 kanskje. Ja, det går ganske fort når du er nærme bakken. Ja. Hva er det feteste løypa du har kjørt? Feteste? Ja, det kommer litt an på hva du ser på. Altså, jeg kjører ikke så mye utfor og superiga, men jeg har liksom vært prøveløper i noen vølkebrenn og på NM nå og sånn. Jeg synes jo det er veldig gøy. Ja. Jeg synes jo det er... Det er jo eneste egentlig vølkebut utfordring jeg har kjørt, det er jo Kvitfjell, altså jeg prøveløper i NM-utfordring i Narvik. Ja. Det er gøy. Ja. Men ellers er det, jeg er jo på tekniske arenene, så da er det vel, jeg synes Beaver Creek i USA er morsomt, og det er fint i statene. Ja, det er det. America first. Ja. Det er nydelig. Du har masse forskjellige medaljer. Hva vil du si er liksom det høydepunktet karrieremessig? Ja, det er vel 2017 storslalom, ja. Bronsemedalje. Det er nok den som henger høyest. Det er liksom, selv om jeg like pleier å si å dra frem lagkonkurransemedaljen også fra Pyeongchang, altså det er jo, det er en ting er jo på en måte, det er en helt annen sånn glede når du gjør ting som et lag da. Det er som så mange andre som gleder seg rundt det. Ja. Mens den der, men det er klart, alpin er jo siden syvende sitt en individuell idrett, så det er klart å, den første individuelle medaljen, og for så vidt det var første individuelle pallplassering min på det helt øverste nivå også, så den ble jo sånn etter mange år med grinding, så var det på en måte, det var så mye som kulminerte liksom, sånn følelsemessig der da. Ja, jeg ser den. Så. Jeg ser den. Du har jo holdt på en god stund, og skal jo ikke si at du er gammel, for det er et feil uttrykk, men du har mye erfaring. Du har Takk. Mye erfaring, og det er det vi skal litt grann inn på også, og se på liksom, for det er en hverdag, også dette er markedsmessig og sånn her, kan jeg tenke meg, når du begynte å stå på ski, jeg vet ikke når det var, men det må forandre seg enormt fra du begynte til sånn som det er nå. Ja, jeg føler jeg har vært med på liksom mye av den reisen som egentlig liksom ikke helt sånn som 20 så målt som jeg så opp til selvfølgelig, men det er jo ikke langt unna at jeg var med på en måte både, ja, både for, hvis vi snakker teknologi også, og på utstyret. Ja. At fra... Jeg brukte liksom mine mors racingstøvler og ski på et landsrenn til at man har ganske bra support for fabrikker og ordentlig utstyr. Og nå ser jeg de ungene som vokser opp nå, det er jo en helt annen utstyrspark de har, og egentlig et helt annet utstyr er tilgjengelig også. Ja. Kvaliteten på det er jo en helt annen. Så det, du ser nivået de har på, fra ung alder, det er jo noe helt annet enn jeg tror faktisk sånn nivået mitt var. Ja. Men nivået mitt var kanskje bra utifra forutsetningene, men det samme som vi kom inn på i forhold til teknologi. Altså det, nå er det jo en helt annen verden, sånn, hva folk bruker telefonen til, og sosiale medier. Og det, er sånn, det er ikke lenge før min eldste sønn er der, sant, inne i den verden. Og det fantes knapt nok når jeg begynte på å kjøre World Cup. Ja, for når du begynte å kjøre, og liksom begynte å, skal vi si, slo gjennom da, hvis man kan bare bruke det ordet, hvordan fikk du oppmerksomhet, hvordan får du sponsorer på denne tida, hvordan hele det gamet der liksom, hvordan funket det før?
jeg skal ikke få meg til å høre så gammel ut da, som vi snakker om her, for det Facebook fantes liksom, og vi hadde YouTube, og vi hadde alle de kanalene, men det er klart det, ja, det har skjedd mye fra 2009 til nå. Det er 13-14 år, og det har vært en vanvittig utvikling bare de årene. Mm. Det tror jeg alle vil være enige. Så, men i all hovedsak så er det jo oppmerksomheten, er jo gjennom TV-ruta, ja. Og gjennom resultater, og ikke så mye andre steder. Nå ser man at du får en helt altså, like mye oppmerksomhet i andre kanaler, enn, kanskje mer enn du får i vanlig linjær TV. Ja. Og nå er det jo svært få, jeg ser jo ikke linjær TV selv engang, sant? Så det er jo, nei. Og det merker jo vi også, at TV-tall og sånt, noe, sant? Når ting går bort fra statskanalen og på PayTV, eller, så, eller Viaplay, så er det klart, da man merker i hvert fall det i Norge, som er sånn veldig sånn tradisjonsrik på folk som følger vintersport, som er vant til at den går på NRK, eller ja. På den vante kanalen, så ser man at det skjer noe med TV-tallet. Det kan være at det er bare en sånn konverteringsfase, at folk må vende seg til å vite hvor det finnes, da. Vi får håpe at de tallene kommer tilbake, men vi oppfører kanskje at man kanskje vil kunne få enda større eksponering gjennom å bruke andre mediekanaler i tillegg, da. Ja. Så, så inntektskildene var utelukkende, sant? Det var at du leverte på arenaen, og så hadde du de partnerne som hadde utstyr som du brukte i TV-ruta. Ja. Og det var det egentlig, og der det var synlighet. Ja, for det er jo det som er når sponsoravtaler tidligere, så er det jo liksom, hva kan idrettsutøveren tilføre sponsoren? Det ene er jo, hvis de vinner, så får de mye mer TV-tid og oppmerksomhet, og de er jo assosiert med flinke folk. Mens nå finnes det jo andre måter hvor utøvere kan tilføre annonsøren verdi. Gjennom sosiale medier og showcase de der og den type ting da. Så det er jo i hvert fall litt endringer der. Men jeg ser også det at noen folk er jo innenfor idrettsverden, de har jo på seg flere hatter kanskje enn før også. Før er du liksom, du er alpinist eller skikjører, og det er liksom det du er da. Nå er det jo noen som er alpinister og moteikoner. Ja, og det tror jeg, det var det jo før også, men det er klart at da fikk de jo brukt både TV-en til det sportslige og det andre. Ja. Og så hadde jeg litt skrivende presse og litt andre ting, så det, du har jo alltid hatt det, men det er klart at det er jo mye mer tilgjengelig, og nå kan du på en måte styre ditt eget narrativ gjennom din egen kanal. Da liksom, du kan nesten velge å si, altså vi blir jo på en måte tvunget, ikke tvunget, men altså, vi blir oppfordret til å selvfølgelig snakke med de TV-k og de kanalene og de mediene som er på events, men det er klart, du har jo en del idretter også som kanskje ikke som alpint bor, det på en måte mesteparten av inntektskildene er jo gjennom at de er flinke på bilder og video og gjennom egne mediekanaler da. Ja. Og der kan du for lov styre veldig mye selv også hva som skal ut, og kan styre hvor kul du skal være og se ut da. Ja. Så jeg tror som tilbake til at potensialet er jo egentlig mye større enn det var også. Ja. Det kunne liksom maksimere muligheten og gi mer til samarbeidspartnere. Ja. Og der tror jeg vi kan sikkert være enda flinkere og bli flinkere, men jeg føler fortsatt der i Norge i hvert fall så har vi har vært vant til at vi på en måte ikke har trengt, i hvert fall sånn i de etablerte, veldig sånn tradisjonsrike idrettene, så har vi kanskje ikke trengt å fokusere så mye på det heller, egentlig. Det har vært nok å bare være idrettsutøveren. Det tror jeg det fortsatt er, hvis du er best, men se jo det at det kan være en stor verdi for de som er flinke til å utnytte det. Ja, for det er jo også en sånn sak som er, det er positivt, veldig, det er veldig mange positive fortegn, vil jeg si, og at sosiale medier er det de er i dag, men det må jo også ha en del negative fortegn når, hvis man tenker på tid og energi, og at man prøver å bli absolutt best i noe, så må jo det ofte legges, hele livet må nesten bygges rundt det, og prøve å bruke så mye tid og ressurser og energi på det som mulig, for å komme så høyt som mulig. Da kan jo, i noen tilfeller kan, vil du si at sosiale medier kan være et, det er jo et krav nesten at man er på sosiale medier og bidrar der. Kan det være forstyrrende også å og ha negative fortegn? Ja, det vil jeg si. Altså, jeg vil si at den visker at kanskje man blir litt avhengig av det, at du føler at du må hele tiden sjekke, eller er det skjedd noe nytt eller spennende. Og som du sier, i forhold til det å skulle styre sin egen profil for å generere en tilleggsinntekt, hvis du skal bruke den kanalen til det, da, så er det klart, det tar jo tid fra
det som er hovedbiten av jobben din, det er å kjøre fort på ski og trene og gjøre den tingen der. Så, ja. Jeg har i hvert fall altså, hatt litt sånn, jeg er ikke sånn superaktiv egentlig. Jeg har fått mine fans eller følgere, de er på en måte utelukkende gjennom at jeg har levert bra på idrettsarenaen og vært egentlig ganske lite aktiv og proaktiv til å på en måte prøve å bygge ting aktivt på å være sånn veldig aktiv i sosiale medier, men jeg har gjort litt mer av det de siste årene hvor jeg har fått henvendelser, men da har det vært sånn også veldig selektivt. Jeg har takket mer nei enn ja egentlig. Da er det kun kanskje noen selskaper som man mener at de kan jeg stå inne for, det passer mitt image eller min person da. Mm. Og så føles det ikke ut som at det på en måte koster så mye å gjøre det. Det blir bare på en måte at det er bilder eller videoer man deler som er bare en del av den vanlige hverdagen, den treningshverdagen eller familiehverdagen da, hvor det selskapet og det brandet du da skal representere passer veldig bra inn med profilen. Men jeg kunne sikkert gjort mye mer av det, men det var som vi snakket igjen før vi gikk inn rommet her også, at det er klart, hvis du skal være veldig god på det, og de som er best, det er jo på en måte nesten en fulltidsjobb, vil jeg si. Ja. Og det er mange som bedriver det også, og hvis du skal skille deg ut og være flink, så må du bruke og sette av tid da. Ja. Så det er liksom der, ja, kostnytte, hvor skal du bruke energien din, som vi snakket om. Så, ja. Så er det jo dette når man først gjør det for så høy effekt som man klarer da, på så kort ved å legge så lite som mulig i det, men det er jo sånn, du kan ikke bare legge for lite heller. Men det er jo et eksempel, du har jo kjørt en god del ski med Jon Olsson, og han har jo vært, i alle fall tidligere, han brukt helt enormt med tid og krefter på, spesielt YouTube da, når han kom opp for en god del år siden, men han har vært litt sånn hele tiden, lugget litt foran og pushet dette her. Han vil si at han har vært veldig sånn pioner og fremsynt på bruken av kanalen, sånn. Han var ekstremt tidlig ut med YouTube, egentlig før nesten YouTube var ordentlig videnkjent, og brukte den kanalen, for det var verdt å ha videoedit, så ja. Det var ting jeg også så før jeg ble kjent med Jon. Ja. Han var helt rå der, og han har vært også flink til å omstille seg, og ta i bruk nye kanaler veldig tidlig, og konvertert sine fans og følgere med til å være med inn. Ja. Så han har kanskje nesten blitt mer kjent for det nå i senere år, enn jeg faktisk det at han var en av liksom, historiens beste frikjørere, eller vært en pioner innenfor i hvert fall freeski og den delen der av skisporten da. Så altså, det er jo fascinerende å se på en måte hva han har fått til med de kanalene. Han er jo ikke noe tvil om at han er svær. Nei, men det er jo nå har ikke jeg så veldig god kontroll på han lenger nå, men jeg husker jeg følte en god del med i 2016-2017 og sånn der, og det kjører han holdt på med da, med daily vlogs og sånn der, det må ha tatt hele livet. Det er all in altså. Ja, det, og det som jeg sier, det er fulltidsjobb. Ja. Det er, og mer enn det, jeg kjenner jo han er ekstremt dedikert til det han har gjort. Det var han både på skier og den der, sant? Så det er ingen ting som er tilfeldig. Det er nøye planlagt alt sammen. Så det, og han har vært flink da. Ja. Som han var på ski, og som han var med bil og bygge biler, det gjør han jo fortsatt, og med å lage content. Så han har kanskje vært innenfor skiverden, han har vært en av de som har vært mest fremsynt og flinke på akkurat den arenaen. Ja. Og for han så er det som vi snakket om i forhold til inntektskilder, så er jo det vært ikke noe tvil om at, klart innenfor Freezy så har det vært mye mer, inntektene har kommet mye gjennom sponsorer og gjennom at du har klart å skape interessant innhold. Mm. Og det ser man jo fortsatt i dag at det er jo, du ser på en måte ingen alpinister som reiser ut og filmer og kjører Big Mountain, så det er litt av det, men altså som gjør og lager edits, men det ser du jo frikjørerne er mye flinke til og snowboardene, sånn at det er en viktig del av deres jobb, det er å gjøre de tingene. Ja. Så, og det vet jeg via vi har snakket om med andre, at det, altså, det er en del av de tingene som sponsorene stiller krav til og ber om, da. Ja. Så, ja, for det er litt interessant også hvordan sponsorene sine krav og sånn. Men jeg tror, vi var jo filmet dere på i Trysil den ene gangen. Mm. Jeg tror jo en av tingene, eller en av faktorene til hvorfor frikjøren har hatt mer fokus på det sånn, at det har vært enklere filmmessig å fremstille hvor kult det er og på en måte hvor ekstremt det er og sånn, og det som dere holder på som er med i så ekstremt tempo og sånn, det har vært i alle fall frem til nå litt vanskelig å catche hvor ekstremt det egentlig er på film, for det du har i alle fall i konkurranser og sånn, det er jo, du kan ikke sette et kamera på dere eller filme sånn helt close up i dere eller sånn der, så du har liksom stille kamera som følger dere ned, og så bytter vi til et nytt kamera som følger dere litt videre, og sånn og sånn. Så jeg husker det, jeg tenkte at vi må få filmet dere med FPV-drone, og prøve å følge dere så
kloss vi klarer, for det går så sinnssykt fort, og det er jo i alle fall like ekstremt det dere holder på, vil jeg si da. Men det er mye vanskeligere å få visuelt opplevd det samme. Men det tror jeg er noe som kommer til å jevne seg litt ut også. Og der tror jeg, der har jo vi åpenbart fortsatt en jobb å gjøre. Ja. Jeg tror jo du ser det, og det handler jo om å få, for at vi skal være attraktive som idrett eller som objekter og sponsorobjekter og sånt nå, så må vi omstille oss. Og der er det, jeg ser jo det er en del av de yngre på laget som er mye flinkere på det, ja, enn kanskje det jeg er da. Og, men så pleier jeg også litt å si det, det er litt, klart det er jo avhengig av hva du ønsker og hva outcomeet skal være av det, men det er klart hvis outcomeet er å være kjent på Instagram og ha masse følgere, så har jeg jo prøvd å fortelle de unge at det aller enkleste du kan gjøre er å vinne skiren. Ja, ja. Du trenger egentlig ikke å bruke så mye tid på det, så det, for du ser jo det, og det merker sikkert dere også, at altså, det å konvertere folk nå, det er mye, mye mer jobb enn det var i starten. Ja. Så det krever mye mer, så jeg kan bruke masse tid og legge inn masse bilder, så skjer det ingenting, og nei, så går det, blir det et bra resultat, og så ramler det inn. Ja. Så det er liksom, så det er der igjen, sånn, hva skal du bruke tid på? Det er, ja. Men jeg ser jo for hvertfall for landslaget sin del også, så er det jo, det er jo en ting som har skjedd, og som vi har også som utøvere bedt om. Ja. Der har det skjedd ting de siste par årene, at nå har vi hatt med oss folk som har vært flinke til å lage content for oss også, ja, på tur, at ikke vi trenger å ha fokus på det selv, men at vi har folk som fanger ting underveis, både video og bilder. Ja. Og så sier det at folk også kan bli liksom utdannet på ting bak, altså hvor ekstremt den jobben som ligger bak her også. Og bli kjent med oss, det er en annen ting, sant? Det er en viktig greie i forhold til det å skulle assosiere seg med oss, både for sponsorer og for fansene, så er det jo at man blir litt kjent med oss. Der ser du på en måte, ja, Netflix også har banet vei med Drive to Survive, og på en måte hvordan de har blåst ordentlig liv igjen i Formel 1. Det har alltid, ja, vært stort, men nå har det blitt helt ekstremt, sant? Altså, i alle målgrupper, kanskje de målgrupper man ikke tenkte før, ser og snakker om det her nå. Ja, ja. Så, det, så du ser jo det nå, at det er en sånn vei som det kommer til å gå i alpint, men jeg tror andre idretter, at man ønsker litt mer kjøtt på beinet, ikke bare det rent sport, altså rent bare det å se folk kjøre ATV på renn, men at du vil vite mer om folkene og lagene og hva slags jobb som skal til. Ja, bygge profiler. Ja. Det er veldig interessant. Vi jobber med Viking fotballklubb. Han har spurt en, han er styrelederen, spurt oss når vi jobber med han, hva er det som er liksom det aller viktigste for at vi skal bli svære på sosiale medier? Og da sier han, det aller viktigste, det er at de putter den ballen i golven og vinner kamper. Det er det som drar desidert mest følgere og mest attention, og at Viking gjør det bra da. Og så kan vi bygge, så legger det et fundament som er veldig fint å bygge på da. Men så har du ikke liksom resultatene i bånd, så er det vanskelig, det er i alle fall mer vanskelig å få til spennende ting. Men Drive to Survive har vært, det har vært en suksesshistorie fra ende til annen altså. Hun dame som står bak det der, det er jo bare helt fullstendig genialt. Så markedsverdien bare på F1 har jo gått til himmels altså. Ja. Og så kapra vår generasjon og yngre enn oss da, til plutselig blir interessert i Formel 1. Nei, det er veldig, veldig, veldig bra. Hva, ser du noe, nå har vi jo touchet litt på det også, men sponsorer, endrer sponsorene sine behov seg fra før til nå, eller hvordan opplever du at sponsorene liksom pusher dere til å gjøre ulike ting? Jo, men det er jo som vi snakket om, altså det var jo mer fra at vi så det kanskje var mer sånn aktiviteter vi gjorde sammen med sponsorer tidligere, så er det litt mer nå at ja, nå ble vi bedt om å gjøre ting mer i sosiale medier og skape engasjement og synlighet der da. Så, det, ja. Så sånn sett har det endret seg. Ja. Vi gjør sånn, en del mer sånn, ja, tidligere var det kanskje noe at folk spilte inn reklamefilmer for TV liksom gjennom sammen med sponsor. Nå er disse tingene kortere, lengre, seanser som deles i sosiale mediekanaler, både våre egne og sponsorene sine og laget sitt. Ja. Så, og der ser du, der har landslaget vært flinke de siste årene om å bygge opp en større følgerskare, og profilene har blitt store, så at, ja, det vil jo alltid være sånn at sannsynligvis er de største profilene er større enn laget sånn sett, i antall følgere og fans, men man har gjort i hvert fall noen tydelige bra grep de siste par årene, som du ser over hele liksom, alpinlandslaget har vokst i attraktivitet, hvertfall når det gjelder det sosiale mediebildet da. Ja. Og som jeg vil si at det er vel så viktig som TV, den TV-biten av det. Jeg er helt enig. Så. Men nå er jeg inn av bildet her. Ja. Men hvem vil du si, hvis du skulle trekke frem et eksempel som gjør det veldig bra, hvem, er det noen du vil dratt frem liksom? Hvem er det?
Av enkeltpersoner, eller? Ja, liksom, av enkeltpersoner hos dere. Ja, altså, du kan ikke stikke under en stol at ikke... Altså, Lukas har vært veldig aktiv på sosiale medier. Han har jo skapt seg en profil og kanskje litt sånn utypisk alpinisten, eller i hvert fall som vi har i kanskje som man kjenner landslaget, men jeg synes jo Lukas er herlig. Så det, ja, ja. Jeg synes, så er det sånn, åpenbart det her er ikke noe kritikk, det er bare... Han har vært flink der, egentlig. Ja. Men han har brukt tid på det, ja. Og han har vært bevisst på det. Ja. Så, men jeg opplever også han som veldig autentisk. Ja. Så det er egentlig ikke en karakter, altså. Det er bare han. Virker. Nei, det er sånn han er. Ja. Det er sånn jeg opplever nå. Ja. At det er bare... Og da tror jeg det får mye mer impact og treffer. Ja. Følger han inne på en veldig mye bedre måte. Men jeg, av og til så tror jeg mange sliter med å tørre å gjøre det. Ja, nei, altså, han er seg selv og tørre å være liksom litt, kalle det litt utenfor boksen i forhold til hva vi er kanskje vant med da. Altså, ja. Og det ser du treffer da. Så det, ja. Men det er sånn vi trenger da. Vi trenger litt mer, altså vi trenger sånne profiler i laget og i sporten også. Så, ja. Så han bruker tid her og mye mer tid enn jeg bruker. Ja. Og det ser du at jeg har gitt resultater på sosiale medier og på kontoen og på følgerne og engagementen også, at du ser det, men han treffer liksom en målgruppe da, som er ganske stor. Ja. Så, nei, han er flink altså. Ja. Han er veldig flink. Men igjen så har han gjort det bra på arena også, klart det er kanskje begge deler. Det også drar jo at det blir interesse rundt den. Som, ja. Så som vi var inne på, som du sa, det viktigste er jo at man leverer på den arenaen man der man er kjent for å skulle levere, og så kommer jo alt andre egentlig litt sånn automatikk, og så blir det andre å plusse på det. Ja, er det veldig... Nei, jeg er helt enig. Jeg er helt enig, så han har levert både her og der. Mm. Nei, han er flink. Siste punktet vårt er jo at du har jo gått litt grann fra å være, hvis det er lov å si da, du kan jo si deg uenig i dette påstanget, men du har jo gått litt grann fra å være liksom en idrettstype på sosiale medier, og det er du enda, men til å bli litt influencer for pappa. Er det lov å si det? Eller føler du det selv? Ja, i hvert fall man kanskje kan være et godt forbilde for andre fedre at man er aktiv med ungen og sånt nå. Ja. Nå har jeg ikke vært så flink til å dele så mye i det siste da, men ja, det er jo i hvert fall sånn typisk gjennom feriene, så blir det mye mer sånn sykkelcontent med ungene og ja. Ja, den type aktiviteter enn kanskje sportslige. Ja. Men det er jo det som blitt hverdagen, det er det jeg synes er gøy, så jeg deler på en måte, det er ikke sånn at det liksom har gått hardt eller aktivt inn for å være pappa-influencer, det er en sånn stempel som du har gitt meg, men men vet kanskje det kan være veivalg etter skikarrieren, det skal være, men ja. Jeg så du hadde Anders Bakke innom her, han er vel litt mer, han er vel kanskje litt mer, kan kalle det en pappa-influencer, han er ja, han har gått litt den veien han også. Så, men han er jo mye, mye mer aktiv enn det jeg vil si jeg er akkurat innen det segmentet kanskje. Så men det er kanskje noe å lære, for å høre med han hva skal til. Ja, han er flink i bakka, så han kjører på. Nei. Så, nei, men det handler jo bare om å dele liksom, det er jo det jeg bruker kanalen din, sånn, snakke om profilbygging. Hva er det jeg gjør i hverdagen? Ja. Og nå er hverdagen vel så mye å være pappa som å være idrettsutøver da. Ja, jeg ser det. Jeg ser det. Hva skal du, siste spørsmål, hva skal du drive med etter idrettskarrieren? Masse spennende baller i lufta. Det er bare viktig, tror jeg. Jeg er veldig flink til å si, liksom, ikke si, jeg er ikke så god på å si nei. Nei. Jeg skal liksom være med på alt, så det er liksom det å prøve å kanskje fokusere på en eller maks to ting. Ja. Men det er stort sett, altså, erfaringsmessig her, hvis du klarer å være veldig god på en ting, så blir det ofte, og du er dedikert og har passion, så blir du bra på det da. Ja. Så vi ser. Vi har jo noen plattform som vi snakker om, litt sånn, som er litt spennende, utfordringsplattform. Ja. Konkurranseplattform som... vi driver jobb litt med, både for telefon og for data. Ja. Som kort fortalt går på å lage konkurranser for bedrifter eller privatpersoner. Kan du kalle det en slags desentralisering av uorganisert idrett eller idrett, at du kan liksom ta eierskap til konkurransen selv. Ja. Så det er jo en slags bygge litt på det man har lært innenfor sport og idrett. Og, så det er jo en sånn ting vi sitter og jobber litt med, en liten gjeng. Ja, kan vi kalle det live gaming? Litt sånn. Ja, nå heter live. Produktet heter jo challenge liksom, men vi er jo, det er jo på en måte ikke en sånn ren, vi tenker at det er en ren challenge pranks greie, det er jo, vi tenker litt mer at det er sport og spill og ja, litt sånn
At du, hvis du ønsker å utforme etter å dødse fra en, eller annen klippe ute ved, ved bygdøy her, så er det, kan det være en greie, så kan du få flere med på det, og så kan du lage en litt sånn visuell, viral buss rundt det på den plattformen. Så, men det er jo liksom en nisjeplattform dedikert til konkurranser da, egentlig. Ja. Konkurranserutfordringer. Så det er jo en ting vi jobber litt med, som er morsomt å kunne i hvert fall kanskje dra med seg idrettsbakgrunnen inn i da. Man har lært mye, klart. Når du skal ha konkurranser, så begynner det plutselig å bli en del sånne regler og ting som skal liksom med fairness og premiering, og hvordan bedømmer man det. Ja. Det ikke kan, så det er litt viktig å holde tunga beint i munnen når man skal gjøre sånne ting. Så det, ja, folk faktisk får premien sin, og hvis du har gjort en god jobb og vært flinkest, så blir du belønnet for det da. Ja. Så vi får se. Det er litt sånn en utvei, og så driver vi og jobber litt med noen eiendomsprosjekter og sånt. Så. Kult. Så vi gleder oss til å se appen når den kommer. Ja. Leif, hvor kan folk følge med på det? Ja, du kan følge med meg på Instagram da. Ja. På Leif Haugen. Det er den kanalen som er, liksom, er lettest å finne ut hva jeg bedriver med på dagene. Ja. Så. Selv om jeg ikke er den mest aktive idrettsutøveren, så kommer det kanskje en daglig story eller et eller annet der. Ja, veldig fint. Tusen takk for at du kom noen gang med. Takk. Takk for innspillene din og dine syn på ting. Prates.